Nå skal jeg lese litt om været. Med både hende, fingertupp og så lesing da. I dag 30. i 6. 2020, da ser jeg at ferskvann ved kysten av Danmark, og så saltvann fra Italien, østkysten, møtes om ett til ti timer skal det møtes. Og det ser ut som at hvis ferskvannet vinner, så blir det da en ganske mørk og stor storm. Men det ser ut som at saltvannet vinner. Og da blir det liggende underlag av overskyet storm, av skyet lag av stormkysten. Et lite bris da. Eller regnkyst av storm blir det bare. Så valen ligger da nede nå og venter da på storm nede under vann, under ferskvannet. Det er noe med skog. Og havet. Skogkysthav. Ja, i kysten av østre del av øy er det da bris om 5 timer. Ja, det er noe med ganggåing. At det går fremover, men stanser opp. På grunn av noe skog. Men det går veldig fort fremover da, for en del av menneskeheten. De klarer seg veldig godt nå. Men det er veldig hardt for dem. Veldig tungt. Nesten ustoppelig tungt. Men de skal til et sted, og så har noen fremskyndige tidlige planer da, i livet. Det er noe med hus, og så utgåing, og sol, varme på 38 Celsius degrees, 9 dager,
En uke. Og 10 timer. Ni timer. Det er en del som leser, og så diskuterer litt. Noe med regn og pågangsmot av menneskeheten. Det er noe med hester også. De spiser og er tilfredsstilt med mat og været, da. Og går mye, så de klarer seg en del av tiden på i dag. Så de er ute, og så de skal beite om 5 til 6-7 dager. Jord og vann. Ja, det er litt om og men med jord og vann nå.